Å bo så langt unna når mamma har fått Parkinson, syns jeg egentlig ikke er noe problem. Eller for meg så er det nesten lettere, fordi at jeg lager jo en slags avstand til det faktum at hun har det. For at når jeg treffer henne såpass sjelden, så er det liksom... For meg så er alt akkurat sånn som det var før. Så kanskje hvis jeg hadde bodd hjemme, at jeg hadde merket det mer da, at hun er mer sliten. Så egentlig så gjør det ingenting at jeg bor langt unna, men det er selvfølgelig kjempehyggelig å komme hjem. Og når jeg kommer hjem, så er jo alt som før. Det er jo ikke noe som har forandret seg egentlig. Altså, jeg har jo merket at det er veldig tungt av og til. Det har jeg merket. Jeg bodde jo i Bergen i 5 år. Da merket jeg det da jeg var hjem. Så da måtte det å dra hjem kunne jeg se utviklingen på sykdommen. Da må man bare ta til seg det inntrykkene man får. Det er jo en fordel å snakke om det. Jeg har pleid å snakke med mamma om det faktisk. Om det er måtte jeg sett av pappa. Og hun har også fortalt litt om hvordan det går underveis. Jeg snakket med pappa om en del også, men det, for min del har det vært veldig hjelpsomt å snakke med mamma. Få litt mer usminket sannheten enn fra pappa.